Det er ikke en monoton, tung husrekke som stenger byen fra Nøtterøsida, og heller ikke stenger Nøtterøy fra Tønsberg, men du har altså hele tiden små smett igjennom, små gløtt igjennom, sånn at du aner alltid byen bak. Og vi skal da både ta opp alle retninger og samtidig sørge for at det ikke blir noen bakside av bygget. Så det er liksom å henvende seg ut med fasade alle veier. Så det har vært viktig. Du får en bydel framfor et verft og noen boliger på Nøtterøy-siden.